Velkommen til denne oppgaven om samarbeidstavle. Vi har i utgangspunktet tre mål med denne oppgaven. Det første er at du skal få prøve ut en samarbeidstavleverktøy i fingrene, altså prøve ut funksjonaliteten i programvaren. Det andre det er at vi vil at du skal reflektere over spørsmålet hvordan vil jeg som lærer tilrettelegge for digitalt samarbeid med samarbeidstavle. Og sist men ikke minst så ønsker vi at du skal prøve ut et slik samarbeid på kroppen. I dette studiet så er det jo langt fra sikkert at man er lokalisert sammen, så her må man ta i bruk et videomøteverktøy i tillegg til å gjøre selve oppgaven. Vi anbefaler å lage et rom på Whereby og dele det rommet med de du har tenkt å samarbeide med. Eller så kan du jo bruke Skype, eller du kan bruke Adobe Connect som er tilgjengelig i Canvas. Så er det selve samarbeidsøkta der dere skal gjøre en del aktiviteter. Vi anbefaler at det er 2 til 4 studenter. Alle studentene skal levere den samme lenken eller den samme filen til sluttproduktet, som er da den ferdig utfylte samarbeidstavla deres. Når dere skal bruke og gjøre denne oppgaven, så anbefaler vi 1 av 2 verktøy. Det første er Google sitt Jamboard. Det er også en tavle i en skytjeneste. Du logger på med din Google-konto, og så får du tilgang til gule lapper, tegne, sette inn bilder, skrive tekst og så videre. Dette verktøyet er ikke noe du trenger å installere på PC-en på forhånd. Som student på HYØ går du opp til høyre hjørne på disse tre prikkene etter du har logget inn med Høgskolen i Østfold-kontoen. Så går du ned på der det står Mere, og der finner du Jamboard. Det andre verktøyet vi anbefaler er Microsoft Whiteboard. For å få tak i dette her så må du ut på Windows Store, og så må du søke fram Microsoft Whiteboard, og så må du gå og trykke på denne knappen som heter Skaff deg programvaren. Du må logge på med din Microsoft Office 365-konto for å få tilgang. En del institusjoner sperrer slik at lærerne ikke klarer å laste ned apper på egen hånd. Det er mulig enkelte av dere må inn i Microsoft Store bort til venstre på alle eide, og så finne Microsoft Whiteboard og så trykke på installer. Slik ser det ut inne i Microsoft Whiteboard-appen. Og som du ser så er brukergrensesnittet veldig likt det du så på Jamboard fra Google. Jeg vil bare fremheve én forskjell. Mens i Whiteboard så har du en veldig stor canvas, altså en flate å tegne på. Her kan du zoome inn og ut, og hvis du skal jobbe videre, så drar du deg bare videre bortover på skjermen, og så er egentlig dette området som du jobber på nesten uendelig. I Jamboard derimot, der har du det arket du får tildelt, men til gjengjeld kan du gå opp til høyre her og trykke på Create Frame, og så har du en ny blank side, og så kan du bla deg mellom disse sidene. Denne oppgaven skal jo leveres, og i Jamboard så er det en delingslenke du skal levere. Jeg skal vise hvordan du går fram for å levere på riktig måte. Du går opp i høyre hjørne, der trykker du på knappen Del. Så går du ned i denne ruta som kommer opp i midten, går der det står Privat, og så går du til Endre. Og så går du og velger alle som har linken. Så skal det stå Kan se på i forhold til du skal levere inn til sensor. Og så trykker du på Lagre. Så kommer det opp en internettadresse for deling. Du trykker Ctrl-C for å kopiere den linken. Og den linken leverer du inn i LMS etter du har trykket på ferdig. Du kan også levere en delingskobling fra
Microsoft Whiteboard. Det gjør du på følgende måte. Den ikke så intuitiv. Du går og trykker på den personen pluss. I vanlige samarbeidshensyn så kan du jo da legge til den personen du vil samarbeide med. Men akkurat i denne situasjonen der du skal levere til sensor, så går du og trykker på disse tre prikkene opp til høyre. Så velger du opprett delingskobling. Så må du aktivere nettverksdelingskobling, trykke på denne, og så må du trykke på denne knappen som heter kopier kobling, og så limer du den koblingen inn i LMS. Men vær klar over, dette forutsetter at du er logget inn på Høgskolen i Østfold sin konto i dette kurset, for den deles bare i forhold til studenter på samme institusjon. I Whiteboard så kan du også eksportere sluttproduktet til et bilde. Da går du opp i høyre hjørne, og så velger du det som heter eksporter, trykker på den. Og så kan du eksportere til et bilde i PNG eller SVG. Forskjellen på det at SVG er et mye, har ganske høy oppløsning, men det mest vanlige som jeg anbefaler å bruke er PNG, for det er et veldig anvendelig filformat. Så da trykker du på PNG, og så må du gi denne et navn, og vite hvor du lagrer den, og så trykker du på lagre. Og så leverer du denne fila inn i LMS.